Har du noen gang kjent på den følelsen av at du ikke er helt der du vil være i livet? Det er ikke nødvendigvis sånn at det er noe som er veldig gærent der du er. Det er bare at det er noe som ikke helt stemmer, rett og slett. Og kanskje du har en jobb, du gjør det du skal der, du holder ut, men inni deg så er det en uro. Litt sånn som at du lever et liv som rett og slett bare ikke helt er ditt. Og jeg har kjent på det her flere ganger selv, og det kan være en ganske så ensom følelse å gå rundt med, fordi ifra utsida, utenfra, så kan alt se veldig fint ut, og det er ingen rundt deg som nødvendigvis merker noe på deg. Men du kjenner det, du vet, you know, og det er mer enn nok. For du vet at der du er nå, det er egentlig ikke der du vil være. Men her er et viktig poeng. Du vet kanskje ikke helt hvor du skal heller. Og det kan også gjøre den følelsen ekstra tung å gå rundt med, fordi det er ikke sånn at du med sånn fullstendig klarhet kan si at ok, ja, jeg har det ikke, eller jeg er ikke der jeg vil være hvor jeg er, men i det minste så vet jeg hvor jeg skal. No, for mange så er det jo ikke sånn. Du vet bare, rett og slett, at her jeg er nå, this is not it. Det er ikke her jeg ønsker å bli værende, i hvert fall over lang tid. Og når du blir gående lenge med den følelsen, så kan den sette seg. Ikke bare kan, den vil sette seg. Den setter seg i kroppen, den setter seg i tankene, så du får tankekjør og tankespinn, og den setter seg også litt sånn i energien vår. Og i sånn ytterste konsekvens egentlig, så kan vi også fort miste litt troa på oss selv, og vi mister litt sånn håpet på at det går an å komme til noe bedre, og få til noe som vi egentlig vet at vi kan få til, men vi glemmer det litt along the way. Så det blir litt sånn som å gå rundt med en sånn liten sorg på et vis, eller en slags uro som er litt sånn vanskelig å få helt grep om, eller få helt tak i. Men jeg tror sånn, etter å ha kjent på det flere ganger i løpet av livet selv, så tror jeg noe av det viktigste som jeg etter hvert bare forstod, det er at det her er ikke en situasjon som du bare kan tenke deg ut av. Og det er ikke nødvendigvis det vi vil høre, men det er litt sånn, det er det vi trenger å høre, egentlig. Men jeg tror at, you know, du vet egentlig det du også. Og jeg visste det egentlig, jeg også. Men hvis du er litt sånn som meg da, og du er litt sånn at kanskje du har analysert det her, du har planlagt, du har ventet på å bli klar, du har ventet på motivasjon. Men så er det litt sånn da, det er faktisk ingenting som skjer før vi begynner å gjøre noe med det. Og i mine situasjoner så handlet ikke det om at jeg plutselig en dag bare var, ok, nå er jeg superklar, eller nå er jeg veldig motivert, nå setter jeg i gang. Du, helt ærlig så handlet det om at nå er jeg drittlei. Nå har jeg fått nok. Og jeg tror kanskje også mange har det litt sånn. Fordi vi orker, og vi tåler, og vi pusher så mye lenger enn det vi burde noen ganger. Helt til vi har tålt så mye at det nesten bare ikke er noen ting igjen. Du føler deg litt sånn tynnslitt, fordi du har kjørt på, stått på, pusha så lenge nå. Og så blir det litt sånn der, helt til vi bare, ok, nå bare bryter vi ut av det. Det er litt sånn breaking point. Men du, poenget her er det at motivasjon kom ikke først. Den kom etterpå. Så det er en sånn klassisk tankefelle som jeg også hører og mange snakker om. Det er at, ja, jeg skal begynne, bare jeg kjenner at jeg blir litt motivert først. Do not wait. Ikke vent på motivasjon. Den kommer aller mest sannsynlig ikke til å komme. Men den vil dukke opp etter at vi begynner.
For når vi gjør noe med den situasjonen vi er i, uansett hvor lite det måtte være, så begynner det å skje noe. Og det er når det begynner å skje noe at vi også begynner å få litt momentum. Og det er da vi kjenner på at, oi, det her var litt gøy, fordi nå skjer det noe. Nå er det bitte litt bevegelse, fordi det er jo akkurat det som mangler. Når vi kjenner at vi står litt fast på et sted der vi ikke har lyst til å være lenger, så er egentlig hele poenget at det begynner å skje noe. At vi kjenner på litt grann bevegelse, for det verste med den følelsen her av å kjenne på at du er på feil sted, er jo at du også står stille på det stedet som du vet ikke er riktig, som du kjenner ikke er riktig. For det tar både motet fra oss, og det tar også håpet fra oss. Så her skal du også få et konkret tips, litt sånn basert på mine erfaringer, og det finnes mange gode tips på det her, men et godt sted å begynne, hvis du kjenner på det her, er rett og slett å være ærlig med deg selv om hva er det som faktisk er feil. Så det er egentlig to ting her. Det er det å være ærlig, og det andre, prøv å være så konkret som mulig. For hvis det er jobben som er feil, så ikke bare tenk eller si at det er jobben som en sånn helhet. Hva er det ved jobben som ikke fungerer? Hva er det ved jobben du er misfornøyd med? Hva er det ved jobben du vil vekk fra? Er det dårlig forhold til leder? Kjeder du deg? Føler du deg alene? Blir du ikke utfordret lenger? Føles jobben rett og slett bare meningsløs? Litt sånn, jeg bare kan ikke gjøre det her lenger, rett og slett, fordi jeg ser ikke noe mening i det her. Og det er litt sånn ubehagelig å være ærlig om det, men når vi også er mer konkrete og ærlige med oss selv, uansett om det er litt sånn ubehagelig, så er det også her vi får noen sånne viktige klarheter, litt sånn der light bulb moments, lyspæreøyeblikk, hvor bare, aha, ok, det er det egentlig handler om. Skrive det ned på en sånn liten liste. Ok, det er de 5 tingene her, som bare, det er det betyr. Det er ikke jobben i sin helhet. Kanskje det er 3-4 ting ved jobben du synes er bra, men så er det kanskje 1, 2, 3 ting som du bare ikke orker lenger. Men da betyr det ikke at det er hele jobben, men det er deler av jobben. Og det er også litt sånn, altså, vi kan bytte jobb, vi kan bytte bosted, vi kan bytte liv, og likevel kjenne på mye av det samme, hvis vi også ikke lærer oss hva er det jeg egentlig trenger å komme meg vekk fra. Og ofte så er det også sånn at det vi vil vekk fra er ting som ikke gir oss det vi trenger. Det er noen behov vi har som ikke blir møtt i de tingene, så det vi vil vekk ifra er også på en måte det vi vil til. Og litt mer om det her å vite hvor du skal, eller hva du egentlig vil. Jeg vet heller ikke helt hvordan livet mitt kommer til å se ut fremover. Om 3 år, om 5 år, om 1 år. Jeg vet ikke helt, men det er litt enklere med 1 år enn med 3 eller med 5 år. Og det her kan også være litt sånn skummelt å begynne å si høyt. Men jeg tror også at det er litt sunt. Fordi det er også en invitasjon der til å være litt nysgjerrig, og til å utforske litt. Og ikke bare holde det på avstand og styre unna og unngå det. Jeg tror ikke noe på det. Og selv om jeg ikke helt vet hvordan det kommer til å se ut, så tror jeg i det minste at jeg vet retningen, sånn cirka. For det er noe annet. Vi trenger ikke å vite sånn, der er målet, og det er sånn veldig eksakt, dit skal jeg. Men jeg vet en retning i det minste hvor jeg går. Hva er det som føles riktig, og hva er det som ikke gjør det? Og for meg er det det som bestemmer retningen.
Og det betyr ikke at jeg alltid går for det som føles riktig, men i stor grad gå for det som føles riktig, og ikke da bare velge de tingene som ikke gjør det. Fordi noen ganger så handler også det om å gjøre noe selv om du kjenner at du er redd. Du kjenner at du vil noe, sånn egentlig en del av deg, inni deg, bare kjenner det. Det her er det jeg ønsker å gjøre. Men så kommer den frykten med en gang. Den tvilen og den usikkerheten. Det er en sånn indre stemme som bare sier at du, det her kommer sikkert ikke til å gå bra uansett. Do not do it. Og det er nettopp her så mange stopper. Men du gjør ikke det. Du stopper ikke der. Fordi her er det her du må gå videre. Det her vi må gå videre. Og gjør det selv om du er redd. Do it scared. Søk på den jobben. Send den meldingen. Bare prøv. Og ja, du, det er ingen garantier her i livet. Ja, du kan bli skuffet, og ja, det kan hende at det ikke går. Men kanskje det går. Kanskje det fører til et eller annet. Kanskje du lærer noe. Kanskje det åpner opp en eller annen dør som du ikke helt visste fantes. Og en ting er uansett sikkert, du vet ikke før du gjør det. Og du vil alltid være en erfaring rikere etterpå. Og her er noe av the magic. Det er litt sånn, når vi går for de tingene der som vi kjenner vi er litt sånn redd for, det er litt sånn som at livet svarer når du beveger deg. Og et godt spørsmål her, eller et godt svar på spørsmålet, som jeg tenker, det her med hva er meningen med livet? Sånn, the biggest question of them all. Et veldig godt svar på det er å leve. Og det handler om å ikke sitte og vente på å bli klar, og ikke vente på at all tvil og usikkerhet og frykt skal ut av veien, men det å bare å leve. Og livet, det formes hele tiden av små valg som vi gjør. Vi gjør det hele tiden, og noen ganger så føles de som veldig store valg, men store valg er egentlig bare en serie små valg, eller mindre valg. Og hver gang du gjør noe du vet ikke er riktig for deg, så driver du litt bort ifra deg selv. Men hver gang du gjør noe som kjennes riktig, selv om det er utrygt, eller det er fullt av tvil og usikkerhet der, men du har den inner knowing som bare vet at det her er i riktig retning for meg, sånn egentlig. Du, når du velger det, så kommer du stadig litt nærmere. Ikke til en sånn perfekt valg eller perfekt liv, men til et liv som føles mer ditt. Og jeg tror ikke at det er sånn at vi en dag bare kommer fram. At vi er i mål. At alt plutselig bare faller på plass. Men jeg tror at vi kan ha det veldig mye bedre, og at vi kan ha det bra mens vi er på vei i en retning som kjennes mer riktig for oss. På vei mot noe som gir mer mening, det som gir oss energi, noe som gjør at du føler deg mer levende. Så et spørsmål til deg er, hva gjør at livet ditt føles større? Hva er det du gjør da? Og følg det. Og hvis du kjenner på at du ikke er helt der du vil være nå, så er det ikke tegn på at det er noe gærent med deg, eller at du har gjort noe gærent i livet ditt. Du, det er et tegn på at det er noe i deg som er klar for å gå videre, og at du allerede vet at det finnes noe der ute som er mer riktig for deg enn der du er nå. Tusen takk for at du har lyttet til denne episoden her av Jobb med mening. Sjekk ut meningsfulljobb.no hvis du likte den episoden her. Så ses vi i neste episode.